Nei. Jo, men det ikke helt avgjort denne behandlingen. Det bra dere måtte på oss her. Vi kan faktisk tenke oss at vi klarer oss å være riktig på dette her sånn også, for vi begynner på det. Sånn at det for kondiv, så... Da sier det på. Da neste spørsmål. Med hvilket firma sto Moss Verft og tok seg sammen med på begynnelsen av 1970-tallet? Rosbergverk, det riktig? Ja, det var unge vankevær og spør deg, hva planen videre mål da? Kanskje du har lyst til å gjenta stillingen? Ja, det 5-5. Da det nok alt som gjelder. Første som svarer feil og andre svarer riktig. Da har vi forret en mossmester i lokalkunnskap. Da skal jeg komme med spørsmål til lærerne, og da må jeg snu arket faktisk. Hvem var teatersjef på Parkteatret i 2009? Per Olav Sørensen svart, og det riktig. Da dere avhengig å svare rett på neste spørsmål. Hvem deler ut prisen Månens skinkerytter? Og Svineklubb foreslått, men det feil! Det Månens Svineklubb!